Please remove any headsets. The demonstration will be given in Norwegian and a summary will follow in English. Setebeltet festes, så følger to ender sammen til å høre et klikk. Strambeltet ved å røre den ene enden, åpner slik, vi viser deg nå. Hvis oksygenet faller ombord, så låter det panel over setet ditt. Ta tak i oksygenmasken, dra den hardt mot deg for å aktivere oksygen. Masken skal dekke både nese og munn. Ta strikken over hodet og pust normalt. Husk å ta på egen maske før du hjelper andre. Det ligger redningsvest under setet ditt, og den skal brukes ved en eventuell nødlanding på vann. Ta da vesten over hodet, før beltet rundt livet, veststroppen foran, og stram til. Du blåser nå til å trekke de røde strappene, men du kan også bruke munnstykkene. Vesten skal ikke blåses opp før du utenfor flyet, og vesten har en lampe som må ta automatisk i vann. Dette flyet har 8 nødganger, det da 2 helt foran, 4 midt i flyet, og 2 helt bak. Lysene striper i gulvet hvis du har etter nødegangene, og alle nødeganger markert med skittetaket. Din nærmeste nødegang kan være bak der du sitter. Ta gjerne en ekstra tripp på sikkerhetskortet som ligger i stolommen din, for dette kortet viser den viktigste informasjonen for at du skal være trygg og sikker flyreise. Og med det alle sammen, det vi straks klare, så sjekk at setebeltet ditt skikkelig festet, slå bordet og rett opp stolryggen. Alle vindusskjermer skal være helt oppe, og armene dine skal være nede. Tusen hjertelig takk for at du følte med, og så ønsker vi deg en fin flyreise. We need to keep the exits nicely during takeoffs or bags of those items must be stored in the seat in front of you or in your seat pocket. Check that the seat belt is fastened, your table secured, and that the seat backs in the upright position. The armrests must be down and the window blinds fully opened. Please have the safety car located in the seat back in front of you. Thank you for attention and enjoy your flight.
Please take a seat before departure. Thank you.
Cabin crew, please take a seat for that. Velkommen til Oslo Lufthavn. For din andre sikkerhet må alle sitte med setebeltet festet, helt til flyet har satset helt opp, og skiltet med festsetebeltet slått av. Vær forsiktig når du åpner bagasjehyllen, slik at ting som ligger der ikke faller ned. Røyking ikke tillatt før du har forlatt terminalbygget. Vi håper at du har hatt en hyggelig reise med oss i dag, og at du snart kan ønske deg velkommen ombord igjen. Tusen hjertelig takk for at du valgte oss, og last gjerne ned på Smarte Flyr app. Ha en fin ettermiddag. Dear guests, welcome to Oslo Airport. For your own safety and fellow passengers, please remain seated with the seatbelt securely fastened until the aircraft has gone to complete stop and the seatbelt sign has been switched off. Be careful when opening the overhead lockers, as I just may move during a flight. And smoking is not permitted until the outside the airport building. We hope you had a pleasant flight, and I will have the pleasure of seeing you aboard again soon. Thank you so much for traveling with us, and please check out our Smart Fleet app. Have a lovely afternoon.
Sept.